Kan du klappe en gang? I tre ord som beskriver forventningene dine til uka. Ord. Må det være sånn tre enkle ord, eller kan jeg si liksom setning, liksom? Stemning. Lærdom. Spent. Utfordring. Lage en dokumentar jeg er fornøyd med. Ferie. Kunnskap. Dritgod stemning. Vi har med lader. Jeg tror ikke vi bør satse på å bruke den, for den funker jo ikke egentlig. Denne kommer jeg aldri til å trenge å bruke. Denne funker en fjerdedel av gangen jeg bruker den. Begge disse batteriene er halvladet, så det er jo nesten i krise. Denne funker ikke på PC-en hans, men den funker på Mac-en min. Resten er egentlig ganske gull. Begge to av oss kan ikke så veldig mye egentlig, men vi prøver så godt vi kan. Jeg hørte et sitat når jeg var liten, som jeg alltid har tatt med meg. Og det er at alt går bare man er sint nok. Er du sint nok? Nei, men jeg har alltid en sånn flamme inni meg. Som bare kommer med bensin. 20 timer, kanskje? 6-20 timer. Bare å stå ut i presset, så all energien er liksom tapt. Jeg er for sliten til å prate. Det blir bare tull. Uff. Ja. Så nå er det å redigere den igjen, som er kanskje det vanskeligste. Men det blir bra. Kill your babies. Okay, and that means... At folk begynner å bli sliten, folk begynner å bli litt lei. Noen holder på litt lenger enn de kanskje burde, og før de legger seg. Og da får man virkelig liksom testa seg på litt forskjellige måter. Trykkoker. Jeg tror ikke vi får det med oss. We're missing it all. Damn, let me get one of August, man. My father was, he was a lost person. So I wasn't so close to my father. Yeah, he was involved in some kind of like gangsters group, kind of like drug dealing. Yeah, drug dealing. He's a good father, but still, it just needs time to find the right way to love. I experienced a lot, quite tough path. And also, while I was feeling hopeless, I couldn't find the meaning of life. When I started getting to know the gospel of Jesus Christ and God, everything about God, then I found the hope of life. No matter what will happen, I can always have the hope in God. I think the very, very beginning of my experience joining the Sunday services, I heard the sound of the piano, and somehow I felt like the Holy Spirit was talking to me that, yeah, the music is something that maybe there's a connection to let me to use to serve people, to serve God, to glorify God. It was such a tough journey because I struggled. I struggled with being a Christian in family. So we were like we were having conflict between each other. Yeah, in the beginning. However, my grandmother and my family, they fully accepted that me as a Christian, baptized Christian. No matter what happens in the future, I just put the trust in God, loving God. So I believe that it was like God who told me that to go on the way of music.
Dere er vel det første de forteller litt om det her, egentlig, for at det, ingen har vist interesse for det jeg har innpå med det, liksom, sjømann. Da, det, liksom det. Så du har på en måte bare trekt deg litt tilbake og ikke snakket mye om det. Det er ikke interessant for andre, tror jeg. Navnet mitt er Dagfinn Svenning. Jeg er født her på Stokkøya. Faktisk start bare 50 meter fra her jeg bor. Det som motiverte meg på livet på sjøen, det, ja, jeg må si det at det var jo bare det at når du kom og var konfirmert, så skal du ha noe jobb. Og ut på kysten, det var ikke noe andre jobb. Det var enten fisk eller reise sjøs. Jeg var jo 16 da jeg dro ut, og jeg ble jo veldig godt imottatt. Og det eldre da som var ombord på den båten, vi var jo 13 stykker, du hadde ikke noe valg, du måtte bare gjøre som de sa. Hvis det ikke, så var du ikke populær. Og det var jo bare å gjøre, og jeg lærte, de lærte fantastisk mye som jeg kunne ta nytte av da. For senere på neste båt da jeg kom ut, da kunne jeg alt det andre kunne, eller ikke kunne. Jeg satte også å lære dem det der. Men det var numret før jeg fikk juling, for at en lettmatros skal ikke lære en matros nå. Men det var bare, jeg kunne det, og de kunne det ikke. Så det var en fordel. Det er jo der jeg har sett mine fota nede. Så godt som alle landene rundt om Afrika, Sør-Amerika, Nord-Amerika, Østen, Australia, det har jo vært innenfor alle havet. Tilsammen, så mellom 112 og 115, men 112, det husker jeg helt sikkert. Altså det. Du skal ha litt tur for å leve igjennom hele livet, tror jeg. De var ikke noe sånn lyst til å ha pirater ombord. Altså. Det var en russer som skjøt flere folk, jeg tror det var fem. Og likedan var det jo også lik i havna da, som sette seg fast i fenderene mellom kaja og båten. Sa ikke et ord. De fant dem der. Så det lukta jo lik over hele området, så vi måtte bare ned og så skyve det av gårde, så det rak videre utover havna da. Det går vi tilbake til Nigeria. Der fikk vi jo pirater ombord en natt. Vi skulle bare legge der noen timer før vi gikk inn. De kom i alle fall med en trebåt, og vi så den ikke på radaren. Jeg husker det, vi sendte jo noen nødraketter fremover på bakken da, for å skremme dem, vet du. Men det hjalp ingenting. Så vi stengte alle dørene ut mot dekket da, og prøvde å holde stand den. Da. De to satt og forsvant, og det gikk bra tross alt. Men det er klart at når det blir mange av dem, så da blir du liten uansett. Jo, du er jo alltid litt redd, vet du. Det er menneskelig det. Du skal være litt redd. Han sitter jo igjen med dette inntrykk av at det er nød som skaper uroligheter. Det er fattigdom, de ville ha noe å leve til dem også. Det var jo fattigdom i stor grad nede, og de hadde jo ingenting annet enn shortsen de gikk i. Nigeria, der var jeg jo på tre sykehus, men det ble ikke lagt inn fordi at de fant ikke ut hva som fellet meg. Men de ga meg bare 3 dager igjen å leve. Tida går, og jeg skulle ikke få lov til å seile noe mer. Men de ga meg opp på sykehuset. De sier, jeg vet det er jævlig, men vi kan ikke gjøre noe for det. Så sier jeg, da kan jeg reise ut igjen da. Ja, de kunne ikke nekte meg. Jeg har seilt i 20 år etterpå. Sometimes I think about myself. I wish I was somewhere else. Far from my fear, anxiety, far from my weakness. Thank you.
Jeg liker veldig godt å bo på Stokkøya. Først og fremst på grunn av en veldig storslått natur. På grunn av menneskene som bor her. På grunn av mulighetene som finnes i å drive med utvikling. Jeg er veldig opptatt av brenn for utvikling. Jeg heter Ingrid Langklopp, 49 år, bor på Stokkøya i Åfjord kommune. Og jeg er gründer og daglig leder for blant annet Bygda 2.0 og Stokkøy Bakeri. Hvis FN har rett, så vil over 80% bo i by bare om 20 år. Da trenger vi å gjøre noe annet for å få flere folk til å oppdage bygda som et mulig bosted. Da. Kunst er en sentral del av Bygda 2.0 og har vært det helt fra oppstarten. Kunstnere, for så vidt også andre, men spesielt jeg jobber jo også med kunstnere, å få dem til å komme hit, bo her over tid og bli en del av et lokalsamfunn. Ser oss har en betydning for dynamikken i samfunnet. Like på andre siden av der oss sitter nå, som det som heter Linesøya, der er det et verk av en sørafrikansk kunstner som heter Lis. Hennes installasjon er i en radarbrakke som tyskerne etablert i 2. verdenskrig. Hun har brukt steiner med norske nasjonale symboler, der det er funnet rester av nazisymboler på steinene før. Kunstnerne ser kvaliteter i ting som kanskje oss som bor her er blind for. Og det er en sånn kjempeviktig effekt, da, tenker jeg. Så derfor så har vi jobbet veldig mye med det å få kunstnere hit. Når jeg tenker på havet, så tenker jeg på panikk. Jeg tenker på lyden av vann i ørene. Surkling. Følelse av saltvann i nesen. Mangel på kontroll. Når jeg var 14 år, så flyttet jeg til Åfjorden. Og da kom jeg til en klasse der alle sammen kunne svømme. Jeg kom og var ikke svømmedyktig. For når jeg var liten, så var jeg ute for en badeulykke, der jeg ble hengende fast i en badering. Og ble fanget opp ned, og kom meg ikke opp igjen. Og pustet inn vatten, og fikk den ekle følelsen av lydene til vatten i ørene, boblene. Alt det ubehaget med å være fanget under vann. Jeg startet å bade alene. Oppsøkte ensomheten der ingen kunne se meg. For å bade når det var mørkt. Og på en måte brukte det som terapi. Da. Jeg kom i kontakt med badegruppa i Åfjorden. De badet gjennom hele vinteren, og jeg førte den gruppa. Jeg hadde veldig lyst til å oppsøke dem, men jeg torde ikke. Men så skrev jeg på Facebook at jeg har vært badet på samme plassen som dem. Da var det en som skrev til meg,
kan du ikke bli med oss neste gang? Har du med så mye utstyr å se? Oi, oi. Sitter ved siden av hverandre sånn. Ja. Da har vi plass til en til. Hva? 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 Jeg er veldig fascinert av havet. Det er fantastisk vakkert, og jeg er veldig glad i å være på sjøen. Men jeg har samtidig en veldig frykten for vannet. Men det er jo ikke farlig, det vet jeg jo, men det er sett allikevel på en måte. Redselen for havet, men samtidig også tiltrekningen til havet. På det her, så må jeg kontrollere en og annen gangen, slik at jeg har riktig mengde. Da fylles den med krutt. Og vi da setter på hylse og presser oppi. Nå er den skarp. Så nå denne rustningen her da, vet du. Vi har seg på høyre siden, altså. Ja, jeg heter Asgeir Jønland. Jeg er 50. Nei, jeg har vært 65 faktisk. Jeg går bare inn og så legger meg ned og skjøter, og det er jo når jeg først får børsa i skuldra at du går inn i den berømmelige bobla for min del. Det er den utfordringen med skjøtinga, de små detaljene. Og prøve å perfeksjonere, og det er så mye en skal komme her, at det er det som er spennende. Egentlig, jeg begynte jo som ungdom, ja, og gikk på opplæring. Men så falt det seg ikke slik. Du tar litt utdannelse og jobb og andre retninger. Men så havnet jeg nå i militæret. Og der ble skytinga vekt til livet igjen. Slå opp sikringa. Så der er den.
Så nu lader våpnet. Då går det ikke an å trekke av. Baksiktet, det har en sideskrue og en høydeskrue for å justere deg inn så du treffer blinken. 22 kaliber ser slik ut. Hele våpnet er ca. 7 kilo. Sånn standard med våpen. Avtrekket, det skal være et halvt kilo. Det må sjekkes. Men det skal jo bæres der. Ellers så må du holde det sånn. Men når du heller sånn, så er det fort gjort at du havner der. Og da begynner det å bli feil. For da peker plutselig børsa pipa en annen stand. Så det er hele tiden pipa opp. Jeg er jo konkurranseskytter. Og da er det jo en sport. Knallhard konkurranse for min del. Ja. Det er en egen idrett da. Selvstendig. Selv om vi her jo har et bra miljø, så er du alene med børsa. Så det er opp til deg selv. Mit første minde fra min barndom, det tror jeg har været, da jeg skulle lære at cykle. Og min far, han løb efter cyklen med en stang sat på cyklen for at holde balancen. Og siden da har jeg cyklet uden stang. Jeg blev født i København, men flyttede fra København, da jeg var 3 år gammel. Jeg var ikke særlig skoleglad, og der var mange... Jeg blev kastet ud af klassen mange gange. Jeg var en bølle og blev sendt ned til rektor, og jeg lavede mye ballade, som jeg siger på dansk. Da jeg skulle gå fra 9. til 10., så tænkte min mor, at hvis der skulle blive noget ud af Niels, så måtte jeg på katolsk privatskole. Altså, der var jeg jo virkelig, virkelig krise, og jeg tænkte, at det der, det er ikke mig. Men takket være den katolske skole, tror jeg, så kom jeg på gymnasiet, altså videregående skole. Der begyndte jeg at studere medicin på Københavns Universitet. Det tror jeg har været dels en inspiration fra min pappa, som er læge selv, og en genuin interesse for at have kontakt med mennesker, lære mennesker at kende. Så på det tidspunkt så ønskede jeg fortsat at være hjertelæge. Startede på Ph.D. på Rigshospitalet, og der sad jeg i en mørk kælder foran en dataskærm og kiggede på CT-scanninger af et hjerte. Og så sad jeg og kiggede på klokken og tænkte, nu må klokken snart være 4, ikke? Så jeg kunne få fri. Så smuttede jeg klokken 3:30. Så var jeg færdig med det, jeg skulle. Og så skulle jeg ud og sejle, fordi
at jeg følte at det var faktisk det jeg helst ville. Og der tenkte jeg at det er ikke okay. Altså jeg må kunne trives på mitt arbeide. Så der ble jeg klar over at jeg måtte gjøre noe annet. Det kan være at min far, han har en annen oppfattelse, men for meg så oppfattet jeg i hvert fall at min far hadde en forventning om at det var det der passet best til meg. Og vi var ganske uenige, og jeg traff et altså jeg gjorde et valg som jeg føler at min far han ikke var enig i. Da jeg reiste fra København og hadde pakket min taske og satt kursen mot Stokkø, så var jeg ikke i tvil om at det var et rett valg. Første gangen jeg møtte Nils, det er jo sånn som man egentlig ikke kan si på film. Der er jo så en dag hvor jeg er akutpasient og kommer inn på kontoret med en banal problematikk. Jeg så bare han, for jeg synes jo bare at han var en utrolig kjekk og hyggelig mann. Jeg tenker med en gang at det var en fantastisk kvinne. Det handler om noe som man ikke er bevisst om, tror jeg. Og den følelse, det kan man ikke definere, hva det kommer fra. Den er der bare. Jeg tenker at jeg har ikke vært i tvil om at det riktige var å følge mitt hjerte hele veien. Og selv om jeg noen ganger har stått på usikkert grunn og mistet fotfestet, så har jeg i hvert fall følt at jeg ikke har mistet meg selv.